Selma? Ja. Så han fikk jo Han og de andre fikk klart å få hverandre opp, da, så de alle kom seg ut til slutt. Men jeg fikk jo en del points, da, så det var jo ikke så ille. Men det var liksom kjedelig å ikke få drept noen, da. Ja. Det er trapperen, forresten. Ja, ok. The Trapper, skal jeg se om kjelleren er her inne, tro. Kjelleren er ikke i det Jeg tror den er i det lille firkanta da. Ok. Jeg tror jeg er ganske nærme der, så det er litt kleint. He's got them blood! Han har det, ja. Fader. Kommer du til deg nå, eller bommer du? Jeg bomma. Det er vel noen generatorer det var her borte. Så kult. Uff da. Jeg har tre generatorer her som jeg holder på med nå. Jeg lot være å gjøre den ene ferdig. Yes, han blir bært ned i kjelleren til oss. Nei, ble ikke det. Ok, nice. Fader! Men da, de kommer så jævlig fort. Camperen han, eller? Jeg vet ikke. Nei, nå tror jeg han ble enda med redderen. Han ble redda, ja. Fy faen, det er kjedelig, ass. Når du kommer deg løs, så setter du deg fast i den fella. Ja. Sånn ja, så tar jeg og fullfører den her borte. Åpne den ene døra. Du åpner den ene, skal jeg prøve å åpne den andre?
Han kom bort til den døren også. Det gjør han, vet du. Han randomer blir chaset. Det går bra. Det blir spennende, da har han noen escape stealth. Nei, skal du ikke ta meg da? Ja. Nå kommer han bort. Nei, han skal ødelegge den palla. Ja, kom hit da. Okay. Han er fortsatt hos meg her. I'm ready! Ja, ok. Jeg gikk ut igjen. Ja, jeg kunne ikke se hva han hadde. Driver han andre? Han hadde 3000.